Navigasjonen er delt i to deler, bruker og hjelper. I denne videoen skal jeg ta for meg bruker. Klikk på bruker for å komme i gang. Her vil du se et felt hvor ruter som sekundærbrukeren har laget vil vises. I tillegg vil du ha tre valg. Lær, bilder og finn retning. Jeg skal først gå gjennom lær. Det første du må gjøre er å velge ruten du ønsker å lære. I dette tilfellet hjem til Petter. Så trykker du på lær. Det kan ta litt tid mens ruten lastes inn, så vær tålmodig. Først skal jeg forklare hva du ser på siden. I midten vil teksten som sekundærbrukeren har lagt inn for hvert steg vises. Denne informasjonen vil du også se på din mobiltelefon når du går ruten ved hjelp av Poseidon mobilapp. Hvis du klikker på den grønne pilen øverst i venstre, vil du bli tatt til forrige steg. Hvis du klikker på den oransje pilen øverst i høyre, blir du tatt til neste steg. Nederst til venstre ser du bildet sekundærbrukeren har tatt for de ulike stegene. Dette bildet vil du få opp på din mobiltelefon når du går ruten ved hjelp av Poseidon mobilapp. For å gå til neste steg, trykk på oransje pilen. Gå gjennom alle stegene og se nøye på både tekst og bilde. Se også nøye på bakgrunnsbildet før du klikker deg videre. Når du har gått gjennom hele ruten, kommer du til denne siden. Her har du tre valg. Start ruten igjen, tilbake til menyen, eller se statistikk. Velg tilbake til menyen. Her må du velge bruker igjen. Jeg skal nå forklare bilder. Det første du må gjøre er å velge ruten hjem til Petter. Før du denne gangen kan trykke på bilder. Det kan ta litt tid mens ruten lastes inn, så vær tålmodig. Jeg skal først forklare hva du ser på siden før jeg viser hvordan du spiller dette spillet. Nederst ser du tre bilder. Disse bildene er bildene sekundærbrukeren har lagt inn når de lagde ruten. Du skal nå gjette hvilke av disse bildene du tror hører hjemme til dette steget. Du kan bruke piltastene på tastaturet for å se deg rundt. Når du tror du vet hvilke bilder som er riktig, kan du klikke på dette bildet. Hvis det er riktig, vil du bli tatt automatisk videre til neste steg. Du vil også kunne se at det står et ett-tall inne i stjernen. Bruk piltastene til å se deg rundt. Når du tror du har funnet ut hvilke bilder som er riktig, trykk på dette. Hvis det ikke var riktig bilde, får du beskjed om dette, og du kan prøve igjen. Gå igjennom alle stegene. Husk å se deg rundt ved hjelp av piltastene før du trykker på det bildet du tror er riktig.
Når du har gått igjennom alle stegene, kommer du til denne siden. Her har du tre valg. Start ruten igjen. Tilbake til menyen. Se statistikk. Velg tilbake til menyen. Og gjenta prosessen med å velge bruker. Velg så ruten hjem til Petter, før vi denne gangen skal gå gjennom Finn retning. Trykk på Finn retning. I dette spillet er det meningen at du skal ved hjelp av piltastene på tastaturet flytte skjermen slik at den har samme retning som ruten sekundærbrukeren har laget. Det vil si den retningen du skal gå når du går ruten. Når du tror du har riktig retning, kan du klikke hvor som helst på skjermen med musen. Du blir automatisk tatt videre til neste steg. Hvis du gjettet riktig, dukker det opp et smilefjes og beskjed om at det var riktig. Så må du igjen ved hjelp av piltastene finne frem til riktig retning før du ved hjelp av musen klikker på skjermen. Hvis du gjetter feil, går det fint. Da får du beskjed om dette, og så kan du prøve igjen. Når du er igjennom alle stegene, blir du tatt til denne siden, hvor du blant annet ser poengsummen din. I tillegg får du tre valg. Start ruten igjen, tilbake til menyen, se statistikk. Hvis du går inn på se statistikk, ser du beste resultat fra spillene du har spilt. For å komme tilbake til menyen, kan du trykke på det oransje huset. Og du havner tilbake til hovedmenyen, hvor du kan velge bruker eller hjelper. Lykke til, og ta kontakt hvis det er noen spørsmål.